Jeg lurte på i slutten av intervjuet om kanskje vi skulle prøvd en reading, hvis du har lyst til det på meg, altså en sånn kort reading, så folk kan se litt av hva det handler om, for kanskje man ikke helt forstår det før man kanskje ser det in action da. Det kan vi godt, også med et sånt forbehold til, til dem da, som ser på det, at det her er jo, da leser jeg jo det personlig, sånn at for andre så kan det virke rart, eller kan virke generelt, eller sånne ting, og så kan det ha en veldig dyp mening for det. Sånn at, og noe kan jo bli så personlig at du kanskje blir klippet bort. Det kan være at noe blir klippet bort her. Men jeg jo ganske åpen og personlig, og jeg skiller mellom det å være personlig privat. Slik at man ikke er privat på kamera, men man er personlig, det kan jeg godt være. Så hva skal jeg gjøre da, og hva skal du gjøre? Hvis du gir meg 2 minutter, fordi at det jeg bruker å gjøre, for jeg har veldig respekt for det å lese andre mennesker, så det jeg gjør, jeg bruker 2 minutter til å stille meg inn, som jeg kaller det. Og det er noe vi alle mennesker kan gjøre, og det jeg lærer bort på kursene her. Da stenger jeg igjen, det er chakraen min selv, altså energipunktene, jeg lukker dem, sånn at jeg ikke skal tolke noen ting. For det skal ikke være noe spåing, eller ikke at det er noe gærent med det, men jeg har drivet med det. Det skal være så rent som overhodet mulig. Sånn at jeg skal bruke de ordene som du viser, jeg skal fortelle de bildene du viser, og så skal jeg formidle dem til deg, som at jeg sitter og ser på en TV-skjerm, og så formidler akkurat det som er der. Ikke legge til noen egne tolkninger, eller sånt, for det veldig viktig. Det skal være helt rent. Det skal være din løsning. Og så sette opp en beskyttelse, tilfelle du viser noe som er vondt eller vanskelig, sånn, så skal ikke jeg gå rundt og bære på det. Og så fyller jeg meg med masse energi, sånn at jeg skal mye å gi deg. Og så sitter jeg og bruker den energien når jeg leser det, i stedet for at jeg bruker av meg selv og blir sliten. Og det er jo det jeg bringer sånn for at alle skal lære. Tenk deg, en lærer som går inn i et klasserom kan være beskyttet, tar ikke noe personlig, kan fylle seg med energi. Altså, hvor mange er ikke som er utbrent i det landet her, og så kan vi fylle oss med energi. Jeg kan komme, jeg er jo B-menneske da, så når jeg kommer på jobb så har jeg så små øyne av, så jeg er ganske trøtt og sånn. Og så kjører jeg gjennom, booster gjennom energien en gang, gjennom kroppen, og så har jeg massivt med energi. Og så leser jeg et menneske, så har jeg mer energi etter å lese det mennesket. Og så kan jeg holde gående til 9 om kvelden når skolen er ferdig. Jeg starter på morgenen å lese folk, og så er jeg skole. Og hva skal jeg gjøre? Skal jeg si noe, eller skal jeg ikke si noe? Det er sånn at når folk kommer og blir lest, så anbefaler jeg dem, hvis det er noen som er litt skeptisk eller moderat skepsis. Altså, jeg synes det er bra at folk er skeptiske, for vi skal være det, for det er mye rart rundt omkring. Vi mennesker gjør mye rart, for å si det sånn. En balanse i skepsis er supert, så hvis den er skeptisk, ikke si noen ting, bare si navnet sitt. Hvis den ikke er det, så kan den spørre konkrete spørsmål. Noen sier, jeg vil bli lest på kjærlighet, økonomi, karriere for eksempel. Mens noen er litt mer sånn, du, les meg på kjærlighet, jeg har det litt trått med kjæresten min for det, og så har jeg en eks som heter Ola. Kan ikke du lese meg på hva handler egentlig om for å bli så uvennlig for det? Barnet mitt får ikke sove om natta. Kan du sette opp kommunikasjonslinjer, som vi kaller det, for vi kan kommunisere med oss med barn? Hvorfor er en så urolig? Og da kan det komme helt konkrete svar på det. Så det er veldig forskjellig hva folk velger. Og når du stiller spørsmål, så gir du også ut svarene som legger seg over ham. Men samtidig, ja. Kanskje jeg ikke skal stille noen spørsmål da, egentlig. Smart. Så ser vi hva som kommer. Smart. Ja. Kan jeg gi et eksempel på hvordan en reading kan være? Ja. Jeg leste en jente en gang, hun var veldig overvektig. Hun var sånn at legen har sagt at, vet du hva, nå dør du snart hvis du ikke gjør noe med det. Altså, det her går ikke lenger. De indre organene og så videre. Og hun hadde jo hørt hele livet, så jeg var bitteliten, for hun har alltid vært overvektig. At han måtte gjøre sånn, må ikke gjøre sånn, må ikke gjøre sånn, og det var nei-mat og ja-mat og trening og så videre, altså masse skam og sånn. Og så når jeg begynte å lese, så var jeg sånn, ok, derfor, fra den situasjonen, da startet jeg. Og løsningen er det her, og så visste jeg ett ord, energi. Og da visste jeg, bare legge bort alt av sånne kostholdsplaner, ja-mat, nei-mat, sunt og ikke sunt, jeg legger bort alt. Trening, hvordan man skal gjøre, for hun visste alt, hun var ekspert egentlig. Men du hadde ikke energi til å gjøre det. Sånn at det viste seg selv et ord, energi. Og det var hennes nøkkel, hennes løsning. Og da viste jeg at hvis jeg går den trappen, og hvis jeg klarer å gå de trappetrinnene, i stedet for å ta heisen, så får jeg mer energi. Hvis jeg går og legger meg nå, i stedet for om 3 timer, så får jeg mer energi. Hvis jeg spiser og velger det nå å spise det, i stedet for det, så får jeg mer energi. Og så ble det hennes løsning. Og det du sa, det er det eneste jeg ønsker meg.
For jeg har energi som en 90-åring, sa. Så etterpå så satt jeg godt, lenge før jeg klarte å dra. Og da var det sånn at hun avbestilte en taxi, så gikk jeg den lille biten hjem. Jeg var helt ferdig når jeg kom hjem. Sov veldig lenge og sånn, og så begynte jeg å gjøre det her. Og så ringte hun meg, jeg husker ikke hvor lang tid etterpå, men hun ringte meg og sa at jeg ville bare dele noe med deg. Jeg har gått ned 60 kilo. Wow! Og jeg har fortsatt gått ned, nå er jeg normalvektig, jeg har fått mann og barn og har det bra. Fantastisk! Og sånne historier kan jeg sitte ja. Der til morgen og fortelle. Ja, det vet jeg, for vi hørte noen på kurset, og da må dere på kurs for å få med dere de. Ja. Ok, men da tenker jeg vi begynner, ja. Ja. Det første bildet du viser, eller det første ordet du viser, det er ordet nytt. Og så sier du at det den fasen du går inn i nå, for det er en fase. Det er en ny fase, og du trenger å vite at det er en ny fase, fordi at du viser at du har gått gjennom forskjellige faser. Her har du en fase hvor at ting la seg til rette, og alt var så bra, og du fikk masse oppmerksomhet utenifra og sånn. Og så viser du en fase hvor at du leter veldig etter deg selv. Og så viser du en fase hvor at du leter veldig etter svar utenifra, med alle de her intervjusekvensene dine og så videre. Og så viser du den fasen hvor at det skærer seg litt. Altså, du viser sykdom, det er det å stå på kanten, du viser et stup, og så står du der, og så holder du nesten på å ramle ut for stupet. Du står og vipper frem og tilbake, veldig redd for at ting skal gå ut for kanten. Så frykt er veldig sånn i den fasen. Og så er det sånn at du er tilbake der du var før denne fryktfasen, men du er videre. Og det er veldig viktig for deg å vite. Så du viser at du skriver ordet videre, og så viser du at det du skal fokus på i denne fasen som kommer nå, da, den varer herfra, og så viser du frem i tid. Altså, jeg bruker ikke å lese frem i tid, bare så at jeg har sagt det som en sånn skråbemerkning. Men du viser frem til 1.9, så er det en fase du er inne i nå. Og da skriver du på den fasen, så skriver du nytt. Og så handler det om at i denne fasen da, som du nettopp har gått inn i, så trenger du å ha fokus på følgende. Så hvis du akkurat skriver i lufta, sånn, så skriver du ordet nytt. Bare det, ha den tanken, altså den bevisstheten på at nå er det nytt, det er noe som du trenger. For ellers så føler du deg at du har fått tilbakeslag, at du har gått tilbake, at du sitter et sted bak der, å nei, nå er jeg tilbake der. Du skal vite at det er en grunn til at du gikk gjennom fryktfasen, det er en grunn skal du også få vite. Og så trenger du å vite at nå har jeg gått inn i en fase hvor at alt er nytt. Hvis du tar på deg, og så viser du sånn symboliske briller, og du tar på deg, og så er de her brillene da sånn røde, det skal stå for kjærlighet. Hvis at ene siden der er rød, så viser du at andre siden der er rosa. Og så handler det om forelskelse. Det handler om kjærlighet. Og det handler ikke nødvendigvis om en person. Det handler om å være forelsket. Så du trenger en forelskelsesfølelse, og hva som skaper den følelsen spiller ikke så stor rolle. Om det er noen du har hatt i livet ditt tidligere, eller om noen du ser, eller, altså, bare produser den følelsen. Den er din. Ta eierskap. Du viser hvordan du tar en rosa sånn, sky i handen din, sånn sukkerspinn, og så sier du at det er min følelse. Så viser du at du putter den i magen, fordi at det skal gjøre noe med deg i den fasen du er i nå. Så viser du det andre glasset, det handler om kjærlighet, og så skal du se livet gjennom det i den fasen nå. Så skal du se livet gjennom forelskelse og kjærlighet. Akkurat som for eksempel med årstiden, nå så er det sånn at folk begynner å se livet utifra, å nå er vår. Å, nå så begynner de å se at det er vårtegn og ha fokus på vår. Og når de ser en hestehov så blir de helt vild og glad, fordi at det er jo fantastisk. Mens når det er masse sommer og sånn, så tenker vi ikke over hestehoven, for det har ikke noen betydning lenger. Så du skal se livet gjennom det her, ok, jeg skal se livet, jeg skal være litt forelsket i livet på en måte. Jeg skal se livet med kjærlighet. Alt du ser på nå skal være fylt av det. Så de to energiene er det som skal skape det som blir nytt for deg nå. Da. Og så viser du ordet nytt sånn, og så sier du at for at du skal forstå hva det er du skal gjøre, og hvordan du skal gå gjennom denne fasen, så trenger du å vite en del ting. Så viser du den der enden i nytt, og så skriver du nedover sånn, og så skriver du ordet nydelig. Og så spør jeg, ok, Hvorfor viser du det ordet? Hvorfor står det nydelig der? Og så sier du at for det er et ord som smaker godt i deg. Det er et ord som er litt kjærlighet i, det er et ord som er forelskelse i, sånn at du trenger å bruke det. Du trenger å legge det i vokabularet. Du viser at du legger sånn
i panna på en måte, rett innenfor pannelappen. Og så går du rundt, og så er det sånn, du trenger fokus på at, skal vi se hva som nydelig. Akkurat det vi sitter nå, så brenner peisen, så kan du se på det. Det er også nydelig. Blomsteren på bordet er også nydelig. Altså, du trenger å ha det ordet med deg. Og så spør jeg om det, hva det skal gi deg, så sier du at det gir deg en sånn forelskelsesfølelse, det gir deg en sånn kjærlighetsfølelse etter hvert. Så ta med deg bare begrepet, bruk det sånn at du får kjent det at, åh, hva er det som er så nydelig, og det er nydelig, det er nydelig, for du trenger nye energier nå. For nå har du gått gjennom en fase med frykt, sterk traumefrykt, og så er det sånn at du har begynt å gi slipp på noe av det her. Og da blir det en sånn tomhet, som vi snakket om i intervjuet, og så trenger du å fylle på det nå. Og da trenger du å fylle på en ny måte i forhold til her, og så viser du tidligere faser hvor du har aldri fokus på mestring og nå ut og gi og sånne ting, så trenger du nå å ha fokus på det du tar inn. Altså, hvis du ser på noe og synes det nydelig, så har du tatt imot det. Hvis du ser en blomster og ikke tenker over den, så har du ikke tatt imot den. Men i det øyeblikket du virkelig synes det nydelig, så gjør det noe med det. Sånn at du skal ha nyetablerte energier nå, det er det du skal ha, nye følelser. Vekk fra temafrykt og inn i det som er nydelig. Kan jeg stille et spørsmål? Absolutt. Min far ble påkjørt i en ulykke, og det er flere av seeren min som vet det. Og jeg vet ikke om det går an å spørre hvorfor det skjedde, eller om det var meningen, eller hva vi skulle lære av det. Eller om du kan lese et eller annet på det. Da. Mm-hmm. Det du viser i bildene, for det handler ikke om hva jeg kan lese eller ikke, bare så jeg har sagt det, men det du viser i bildene er at du trenger å vite den fasen med nytt først, og så skal du vite den fasen med frykt. Okay. Fordi at da begynner det å skje et eller annet godt med det, når du da blir lest på nytt, og det med nydelig, og alt det her som skal komme nå, og så begynner du å fylles av det, sånn at når du da får svaret på hvorfor skjedde det her med pappa, og hva skulle jeg lære av det, og så videre, så sitter du med den energien. Okay. For foreløpig viser du at du sitter litt med sånn tom energi. Mm. Så hvis du får hvorfor skjedde det, så blir du fylt av det, og så når det nye kommer, da, så nei takk, jeg er mett. Altså, skal du ikke ordentlig ta imot det, viser du. Derfor så, ja, det kommer i lesingen. Mm. Så ta imot det her først, og så viser du ordet nydelig nedover sånn, og så trenger du å begynne å se verden med det. Og så viser du den y-en i nytt, og så viser du at der står det yte nedover. Og så er det sånn at du trenger å gjøre om de illusionene du har hatt om å yte før. For i yte før så ligger flink pike. Og så ligger veldig gjøre, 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 gjøre. Og så trenger du å bruke sånn, og så viser du at du lager en pil innover, og så sier du at du trenger å yte deg selv rettferdighet. Du trenger å yte deg selv service, du trenger å yte deg selv de følelsene da. Det er det som er det nye nå. Det er den pausen på en måte du har litt i livet ditt nå. Fordi at du har vært så ut der og gitt der og gitt der og yte til andre. Og så har du fått en pause nå. Og så er det sånn at når du kommer ut av den pausen, så har du blomstret såpass at når du da igjen skal yte, så hvis du at du bare gjør sånn, så strør du blomster som bare er der rundt deg. Altså det går mye lettere, det går mye fortere, ting kommer raskere til deg, hvis du velger å gå gjennom denne fasen her, som du er i nå, som da skal vare til deg, og så viser det veldig sånn konkret først inn igjen. Og du må jo velge det, for ellers blir det jo ikke sånn. For sånn er det med fremtiden, så jeg har ikke fokus på fremtiden vanligvis, og noen ganger så kommer det sånne type bilder over at, ok, det kan skje, men da må du gjøre sånn for at det skal skje. Så skjønner forskjellen. Så du trenger å yte deg selv rettferdighet, sånn at det du trenger å gjøre, så er det så viser at du snur deg sånn, så ser du bakover. Og så tar du med deg det som har vært. Og så tar du med deg på en annen måte enn det du har gjort tidligere. Ikke sånn, å, jeg var flink til å synge, for eksempel. Men den der følelsen av hvor godt det var. Den følelsen av å bli hørt, følelsen av å bli sett, følelsen av å glede. Alle de tingene her, de har du tatt med deg ordentlig. Du viser at når du startet å yte andre service på den måten, så var du et barn. Og da gjorde det for mye også for å plise. Og for å få bekreftelse av for å bli sett, og så videre. Og det er jo gode ting det, samtidig så har ikke gitt deg nok. Sånn at du har ikke blitt fylt som voksen fordi at du ikke fylte ordentlig med det som barn. Du trenger å ta det imot. Du har ikke tatt det ordentlig imot enda. Så det du trenger å gjøre, sier du så yte deg selv den rettferdigheten at du kjenner på takknemlighet for det. Ikke for det du fikk på grunn av det, men følelsene det ga deg. For du trenger litt tilbake til noe av de følelsene, og så trenger du å lete på en måte litt i arkivet der, og så finne de følelsene hvor at, å, det var så berusende herlig, den følelsen, ja.
ikke bare den situasjonen og den gang, men den følelsen jeg fikk når jeg gjorde det, eller når han sa det, eller sånn og sånn. Altså, du trenger å gå tilbake rett og slett til tid og høste, sånn at du får yte av det, det opplevelsene du har hatt. Rettferdighet. Det selv rettferdighet. For da eier du det i større grad, det tar større plass i det. Det det som blir. Og så det det du skal igjen da gå videre med, og så det det du skal produsere utifra. Så du trenger å yte deg selv rettferdighet. Stoppe å yte andre nå. Men det betyr ikke at jeg skal stoppe med intervjuer for en periode? Det betyr ikke det. Samtidig så handler det om at du skal gjøre det for deg. Og du skal se tilbake på hvert enkelt, så skal du kjenne, hva ga det meg? Hva ga det meg? For du skal jo søke mot folk som du kjenner at, åh, her får jeg noen ting. Fordi at fokuset det har blitt litt for mye, hva kan andre få ut av det her? Eller hvem er den personen? Kan det her være interessant for folk? Og så skal du kjenne mer på, jeg har lyst til det. Jeg har lyst til å snakke med den personen der, jeg. Det skal være som, altså, som en journalist i avis hvor at åh, jeg har lyst til å intervjue oss, hvis du symbolsk da, Bille. Jeg har lyst til å intervjue George Clooney, for jeg har lyst til å møte han. Altså, den energien skal han være på. Jeg har lyst til for at jeg vil ha. Da yter du deg selv rettferdighet. Og det er det påfyllet som gjør at du da kan skape nytt nå. For det blir et nytt ståsted. Og du tar bort ordet ego, for det har ikke med saken å gjøre. Det handler om at de energiene som du kan produsere hos deg nå, det gjør at du igjen kan gi så masse. Mens hvis du sitter og tom, og du har opplevd sorg, og du har opplevd noe som har vært veldig traumatisk, så blir du litt sånn famlende. Og så, hvis du skal begynne å gi til mange andre, da, og så har du fylt opp deg selv, så viser det at stemmen din blir svakere og svakere og svakere og svakere. Og så viser du utbrenthet. Så den veien skal ikke gå, sier du. Så hvis du kaster den, så spør jeg, hvorfor sa du vi den veien skal ikke vi gå? Og så sier du at jo, fordi at da treffer du fort mennesker som er utbrente, og så plutselig så er det, begynner fokusen å dreie litt mer dit. Og det er ikke dit det skal. Det er nok fokus på det i samfunnet, sier du. Så da viser du videre på den neste bokstaven, og så viser du bokstaven nedover, og så skjønner jeg ikke helt hva du mener, for det står tall. Først så stod det ta tak, og så tok du bort det, fordi at det ramme, kaller du det, den der flink pika hos deg veldig fort. Så skriver du tall nedover, og så spør jeg, ok, den skjøtte ikke helt. Og så ler du, og så skriver du 1, 2, 3, 4 nedover. Og så spør jeg, ok, hva handler det om? Og så sier du at det handler om to ting. Da viser du en sånn pall, sånn 1, 2 og 3. Og så viser du en sånn 4 bortenfor der. Og så spør jeg, hva handler det om? Og så sier du at det handler om perfeksjonisme. Det nye nå er at du trenger ikke å stå der og vise at du står på beinet. Om du står der, så er det bra. Så viser du toeren. Om du står der, så er det bra. Så viser du treeren. Og hvis du står der også. Det handler ikke om å være best eller flinkest eller sånne ting. Det handler rett og slett om at, og så peker du på det andre tingen det betyr, alle gode ting er tre. Og så peker du på en fire der, så sier du med en fjerde skal det skje. Og så spør jeg om du kan si litt mer om det, og så sier du at vi lever i et samfunn hvor at den som kommer først får all oppmerksomheten og hyllesen og alt det her. Den som kommer nummer to får ofte spørsmålet sånn, hva har du gjort feil? hva gikk gærent i dag? Sånn at du skal se på en måte mennesker mer, altså du skal ha et videre perspektiv på mennesker, og du skal ha et videre perspektiv på deg selv, for en dag så er du en einer, og da kjenner du at energien er i det her. Og så viser du at ja, litt mer bakpå i dag, og så kan du være igjen, viser at du er i en eller annen setting, så er det noen andre som er einer. Og så er det flott å være toer, og kjenne på det også, fordi at det er så lærerikt. Du lærer mer om mennesker, du tar inn nye ideer, du forstår mer. Og så viser du at du er på tredjeplass, så litt mer laber energi, ikke helt i toppform, og så lærer du at, ja, vet du hva, i dag så sitter jeg og betrakter. I dag, så de er i fokus i dag, og så sitter jeg og betrakter, og så kjenner jeg at, gud, meg så deilig det, så godt det, og så mye jeg lærer av det. Så viser du at du er på fjerdeplass der, og det er da det virkelig begynner å skje med deg. For da begynner du å ta inn, begynner du å se hvem som er enere, altså hvem som er dem som må ha oppmerksomhet, hvem er dem som stiller seg litt lenger bak, hvem er dem som stiller seg litt mer i skyggen, hva er dem får ut av de forskjellige. Og så begynner du å forstå menneskerelasjoner, bredere rett og slett. Og det her ligger en del sånn tankearbeid og en del refleksjon overfor, altså du viser fremtiden din. Du skal lære en del av å betrakte deg selv og andre mennesker på den måten her.
sånn at du da lærer. Du blir litt kryptisk her, for du sier noe som du da senere skal bringe ut. Hmm. Ok. Ja. Så viser du den siste T-en i ordet nytt, og så står den for takknemlighet. Og så sier du at det handler litt om det samme som du sa i sted. Du skal se tilbake og være takknemlig. Samtidig så handler det om det her, sier du. Og så setter du deg ned, og så lager du sånne scenarier. Altså, du lager et, du viser et sånn tablå i drømmen, da. Du viser et sånn, litt morsomt bilde av det, for du viser sånn tankebobla. Og så lager du en sånn tablå der, og så skaper du drømmene dine. Og så sender du takknemlighet til dem. I stedet for å komme seg til å oppnå det her noen gang, eller det var for stor drøm, eller for liten drøm, eller sånn og sånn, så rett og slett sette opp drømmen, og så send masse takknemlighet til deg. Fordi at det gjør noe med deg. Takknemlighet er den sterkeste tiltrekningskraften vi har. Og når du skaper dagdrømmer, så går du veldig fort inn i tredje øyet, sånn at det blir lagret hele kroppen. Og så skaper du det der, så lenge at du legger takknemlighet på det. For takknemlighet betyr ja takk. Så da legger du tiltrekningskraft på det, og så bare sender du av gårde. Lag et nytt tablå, sånn. Ikke det ønsker jeg meg, men lag det. Ikke som en ønskedrøm, men som en drøm. Sånn, lager jeg det scenarioet. Akkurat som en sånn bestillingsliste til julenissen. Når et lite barn sitter og skriver en liste til julenissen og skriver pony, øverst for eksempel, så tenker jeg meg på hvordan skal jeg skape dette? Har jeg råd til det? Har mamma og pappa råd til det? Og det kommer seg aldri til å få, dette blir for vanskelig. Kanskje jeg må stryke ut det? Sånn at du trenger å være mer som et barn som tenker nytt. Fordi at du tenker fort begrensninger, viser du, i stedet for at du tenker større. Så her ser du, så viser du et stort puslespill, og så sitter du med en brikke. Og så er du redd for å ikke finne hvor den skal passe hen. Kontra at du legger den ned, så ser du at ok, her er hele bildet. Og derfor så trenger du å lage sånne drømmer, og så rett og slett bare sende takknemlighet til den. For da er det ikke sånn, kan jeg skape det, kan jeg ikke skape det? Det er takknemlighet. Og da har du takknemligheten for det scenarioet i deg. Du går og føler på den takknemligheten, ergo så skaper du det i deg. Og så er det du begynner å stråle ut, og så plutselig så skapes det. Fordi at du har skapt det. Så det er det du skal ha fokus på i den perioden her, sånn at du nå da tenker nytt, du skaper nytt, du føler nytt på grunn av det. Og da kan jeg gå tilbake til det, så går du tilbake til den, du kaller den vonde perioden, og så går du tilbake dit, og så tar du tak i det første bildet, og så viser du en sånn, akkurat som en lyn over himmelen, og så står det ordet sjokket. Sjokk. Og så sier du at her er ordet sjokk, og så viser du ordet sjokk, og så skriver du ærlig, og så skriver du oppvåkning. Og så sier du at du var på riktig vei i livet, samtidig så hadde du kommet inn i et spor hvor du gikk i samme sporet. Gjorde det samme, fikk det samme, jeg synes det var bra, og her er jo greit, og så snakker du litt sånn litt, ja, men det gikk jo fint, og det var jo greit, og nå må det være bra, og sånn. Og så er det litt sånn flink pike å gjøre energi på det, og så er det sånn at du har på et eller annet tidspunkt, sier du, før det her sjokket, så har du ønsket deg noe enda bedre, noe enda mer. En sånn følelse, sier du, av utvidelse, en følelse av å bruke meg selv mer, en følelse av at jeg vil ha det utrolig. Den har slått inn, og for å få til det, så trenger du også et sjokk. Sånn at det her handler ikke kun om pappaen din. Han har jo sin historie der. Resten av familiemedlemmene har sin historie og sine grunner til det her. Det er trengt konkret i situasjonen, sier du. Det der at du ikke fikk noe forutvarsel, eller at du følte på det, eller noe sånt, men at du fikk det ned, og så viser det hvordan du får en sånn re av livet. En sånn... Og når du får den av livet, det skal du vite også til ettertid, sier du at da er det oppvåkning på gang. Det er en vennlighet i det, det er kjærlighet i det. Det er ikke, nå har du gjort noe feil. Nei, nå blir du satt på plass. Du blir aldri satt på plass, sier du. Du trenger å vite det at noen ganger så trenger du en oppvåkning. Og nå trenger du en oppvåkning fordi at du skal høyne vibrasjonene dine. Du skal nå høyere, du skal nå lengre. Du skal ha sterkere energi, og du skal gjennom den perioden med nytt. Sånn at du får et mer forelsket syn på verden, på mennesker, på muligheter, i stedet for å, det er vanskelig. Skal vi se, jeg skal lese meg sånn. Nei, det var vanskelig. For du viser at du satt i en liten boks der, og har gått deg litt bort i det med vanskelig, og har veldig i hodet, og så måtte du ut derifra, og da måtte følelsene vekkes til livet. Så du fikk en oppvåkning, så hvis du tar bort, og så tar du bort ordet sjokk, hvis akkurat som du kaster det, og så tar du ordet oppvåkning, så lager du det ganske så stort.
Og så peker du, eller du tar rundt der det står opp. Og så sier du at det er nettopp det du skal. Du skal opp. Altså energien din skal høynes. Lave vibrasjoner er sånn, hvis vi har følelsen av at det ikke strekker til, følelsen ikke er bra nok, følelsen av stå fast, alt det er lave vibrasjoner, lave følelser. Mens det her kjærlighet, forelskelse som du viser, engasjement, optimisme, mestring, stolthet, alt det her er høye vibrasjoner, og du skal opp. Opp i vibrasjoner. Fordi at det du har å bidra med er så stort at du trenger opp for å kunne forkynne det, sier du. Så du må opp. Og det handler denne oppvåkningen om. Og så tar du unna ordet opp, og så står du altså våkning, altså våke, det å våkne. Altså du trengte å våkne opp ifra denne lille boksen din. Du ler litt og kaller deg som har kommet av det her lille kottet ditt, ikke skapet med kottet. Bittelite, og så skal du da vise at du står på toppen av et fjell, og så roper du, og så kommer, når du roper så er det ekko, så kommer det tilbake til deg. Mm. Så når du roper vanskelig, så kommer det vanskelig tilbake. Jeg tror at jeg skal prøve å prøve. Liksom at og det er det du har strålet ut uten å være klar over det, i større grad enn det du vet. Så det du trenger å rope, sier du det, kjærlighet. Og så roper du forelskelse. Og så roper du også oppvåkning. Og så kommer det tilbake til deg. Så du trenger våkten til en større hverdag, rett og slett. Kan jeg kommentere? Det kan du absolutt. Jeg må jo absolutt erkjenne at jeg har fått en mye dypere følelse av kjærlighet etter denne opplevelsen. Man kan jo henge seg opp i alt mulig med familie, ikke sant? Ting er vanskelig, og ja, man er glad i hverandre og alt det. Og vi hadde det jo fint, men allikevel den dype kjærligheten jeg føler nå, omfor særlig min far, da. Og den tålmodigheten jeg har med han. Og for man kan jo alltid være en utålmodig datter som «pappa!» blir sinnet og sånn. Og det er som jeg kjenner en total tålmodighet og raushet og kjærlighet og omfor han. Og jeg kan liksom ikke gjøre nok for han, og det er så godt å kjenne på. En så dyp kjærlighet. Og jeg visste at den var der, jeg bare visste ikke at den var så dyp. Så det har jo gjort mye godt for familien, da. Samtidig så det har vært et utrolig sjokk og tragedie. Altså, jeg visste ikke hvordan jeg skulle overleve det når jeg sto midt oppi det. Men nå som jeg har kommet litt på utsiden, så, og alt har kommet til normalen, så er det som jeg kan liksom tenke, hva var meningen da? Og det er veldig spennende at det er liksom en grunn for det da. At det er noe man skal lære, og det er noe positivt. At det ikke er, man kan jo ofte føle at det er slag i trynet, ikke sant? At det er noe negativt, men at det er en gave i det. Altid når noe vondt skjer, at det er en gave i det. Altid en gave i det. Jeg hadde en sånn regel når jeg var liten, at jeg brukte å finne fire positive ting med alt som skjedde. Å, så fint. Uansett hva som skjedde, og det, noen ganger så slet jeg litt med å finne fire ting. Ja, ikke sant. Men det, med trening så går det. Mm. Til og med sånne ting som altså, sterke, når folk gikk bort og sånne ting, ja. Jeg mistet noen. Og det ja, å sitte igjen og lete etter fire positive ting i det, det holdt litt hardt en gang altså. Og av og til så må man bruke litt tid på det. Man kan ikke Absolutt. Gjøre det der og da, men Absolutt. Først nå kan jeg ordentlig se gavene. Og så handler det ikke om å gå rundt og være så positiv, eller at jeg liker ikke den vinklingen der. For det handler jo om, jeg bruker ikke å dele opp i positivt og negativt engang. Ja. Fordi at alt er. Ja. Og så handler det om hva skal det gi oss. Ja, tusen takk, Marit, for både intervju og masse spennende innsikt, informasjon og kunnskap og visdom. Og takk for reading, og lykke til videre med alt ditt fine arbeide. Takk skal du ha. Og takk for at dere så på, og jeg anbefaler å ta en kikk innom Agape på nettet og sjekke ut Marits arbeide. Ha det bra!